Henrik Johan Ibsen, 1828-1906, er en av verdens mest betydningsfulle dramatikere og er ofte kalt det moderne dramaets far. Hans verker har hatt en enorm innflytelse på både norsk og internasjonal litteratur og teater. Ibsen ble født den 20. mars 1828 i byen Skien i Telemark i en velstående, men senere økonomisk nedgangsrammet familie. Denne barndomsopplevelsen med økonomisk usikkerhet og sosialt stigma påvirket hans senere verker og temaer. Som ung mann viste Ibsen tidlig interesse for kunst og litteratur, men han hadde ingen enkel start på karrieren. Etter en kort periode som lærling på et apotek i Grimstad, begynte han å skrive sitt første skuespill, Katilina, i 1849. Dette verket var sterkt inspirert av den romantiske bevegelsen og handlet om en romersk opprører. Selv om det ikke oppnådde stor suksess, ga det en pekepinn på hans fremtidige fokus på komplekse karakterer og moralske dilemmaer. I 1851 fikk Ibsen jobb som dramatiker og instruktør ved Det Norske Teater i Bergen, noe som skulle bli en viktig læringsperiode for ham. Her fikk han muligheten til å skrive og iscenesette flere stykker. Selv om mange av hans tidlige verker var historiske dramaer, begynte han gradvis å utforske samtidsdrama, en retning som skulle definere hans karriere. Hans første verk som virkelig vakte oppmerksomhet var Brann, 1866, et episk dikt som utforsker en prests kompromissløse idealer. Peer Gynt, 1867. Et annet hovedverk fra denne perioden er et poetisk drama som blander norsk folklore med en universell utforskning av menneskets eksistens. Dette stykket ble senere gjort kjent gjennom Griegs musikk og er fortsatt en kulturell stolthet i Norge. Ibsen tilbrakte en stor del av sitt liv i utlandet, blant annet i Italia og Tyskland, hvor han skrev mange av sine mest kjente verker. Denne perioden var preget av intens produktivitet og introspeksjon. Hans erfaringer som en norsk eksilforfatter i Europa ga ham et unikt perspektiv på både norsk og vestlig kultur. Verker som Et dukkehjem, 1879, Gjengangere, 1881, og En folkefiende, 1882, kom i denne perioden og er i dag regnet som klassikere i verdensdrama. Et dukkehjem regnes som et av Ibsens mest ikoniske verk. Stykket forteller historien om Nora Helmer, som forlater sin mann og barn for å finne seg selv. Dette var en radikal handling i sin tid, og stykket utfordret kjønnsroller og ekteskapets tradisjonelle struktur. Det ble en sensasjon og en kontrovers over hele verden. Gjennom dette stykket satte Ibsen fokus på individets rett til frihet og selvrealisering, temaer som fortsatt er relevante i dag. Gjengangere, et annet banebrytende verk, tok opp tabubelagte temaer som seksualitet, sykdom, hykleri og arvelighet. Stykket vakte raseri hos mange, men det etablerte også Ibsen som en dramatiker som ikke fryktet å utfordre samfunnets normer. Hans kritikk av dobbeltmoral og sosiale strukturer gjorde ham til en forkjemper for endring og modernisering av samfunnet. Ibsens skuespill handler ikke bare om samfunnets regler, men også om den psykologiske kampen hos individene. Han var en mester i å skape komplekse og flerdimensjonale karakterer, noe som gjorde at hans verk taler til mennesker på tvers av tid og kultur. For eksempel i Hedda Gabler, 1890, introduserte han en av de mest fascinerende og gåtefulle kvinnelige karakterene i litteraturhistorien. Hedda er både sårbar og destruktiv, og hennes indre konflikt har fascinert publikum i generasjoner. Selv om Ibsen tilbrakte mange år utenfor Norge, forble han dypt knyttet til sitt hjemland og den norske kulturen. Mange av hans verker reflekterer landskapet, mentaliteten og samfunnsforholdene i Norge. Hans hjemkomst i 1891 ble sett på som en nasjonal begivenhet, og han ble hyllet som en av Norges største kulturpersonligheter. Henrik Ibsen døde i Kristiania, nå Oslo, den 23. mai 1906, men hans arv lever videre.
Hans verker oversatt til utallige språk og spilles på teaterscener over hele verden. Gjennom hans dype forståelse av menneskelig natur og hans modige utforskning av kontroversielle temaer, har Ibsen ikke bare formet norsk teater, men også den globale litterære tradisjonen. Ibsens liv og forfatterskap minner oss om kraften i kunsten til å utfordre, inspirere og forandre verden. Han ikke bare Norges store dramatiker, men også en tidløs stemme som fortsetter å berøre mennesker over hele kloden. Hans bidrag til litteratur og teater har også gjort ham til en kulturell ambassadør for Norge. Gjennom hans skuespill har han brakt norsk kultur til verdensscenen og inspirert nye generasjoner av dramatikere og kunstnere. Ibsens arv ikke bare relevant for teaterentusiaster, men også for alle som verdsetter spørsmål om frihet, ansvar og samfunnet vi lever i. Han utfordrer oss til å reflektere over våre egne liv og hvordan vi kan gjøre verden til et bedre sted. Henrik Johan Ibsen vil alltid bli husket som en av de store. Hans udødelige verker vil fortsette å inspirere og fascinere mennesker i mange generasjoner fremover.